Velkommen til årets første program i Hele Norge drikker. Og i en stor applaus til våre to fantastiske deltagere. Gjertrud. Hei, hei. Og Harry. Nei, jeg mener Harriet. Ja, det meg. Dagens oppgave å se hvem som klarer å mikse flest drinker. Vær så god. Pina colada. Den skal pryde mitt bord. Pina colada. Har den noe alkohol? Pynt og farge viktigst. Større virkning enn du tror. Det lukter siste plass. Du kunne trengt et glass med hjemmebrent fra bygda. Tenk å være så vanskelig. Bare litt ljus, og selvfølgelig må vi ha rosa sånn, der jeg kommer fra skal det drikkes rent, og du vet, rent pluss rent må jo bare bli ekstra rent. Men når jeg mikser blir det best. Når jeg drikker blir det fest. Du, kaker som meg høn er ikke helt aktuelt for å vinne denne prisen på Nordsia i kveld. Du er plagsom og lat. Og du lukter stramt. Den svir. Men jeg må si den var litt tam. Åh, for en skam! Du er ikke sann! Sosialt har jeg rang. Er det mulig å være så drang? Og det er ikke til å begripe. Åh, tar jeg en stripe? Ja, men jeg tenker meg om. Hæ, hva du? På tide å drekke. Skal være blankt og helst sterkt. Men min pina colada kan mixes med litt av hvert. Du glemmer sorgen om du tar deg en knekk, men helst to. Det min problemfri filosofi. Tar heller litt nysex. Eller tequila og tyrker og jegger og nysex. Og masse sterk! For du glemmer sorgen som du møter på jord. Hva med min pina colada? Hjemmebrent fra bygda. Min pina colada. Nei, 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 du, det ikke lov å drekke så mye. Fader altså, jeg som bare skulle være voiceover. Du, kom opp. Vinnerne, Harry. Jeg mener Harriet. Ja!